Jeg da fungerende divisjonsdirektør i spesialisthelsetjenestedivisjonen i Helsedirektoratet. Og glad da for å få lov til å snakke til dere nå, men aller mest snakke med dere etterpå. Så jeg har ikke noe fancy PowerPoint-presentasjon. Men jeg starter da med å si til dere at vi er veldig glad for dette initiativet. Vi er veldig glad for at vi kan at det arrangeres et møte der vi som er opptatt av å drøfte dette med alternativ, altså medisinfrie tilbud, og diskutere det. Vi tror at det kommer til å bli en svært viktig del av diskusjonen i tiden fremover. Som dere er vel kjent med, så får jo stadig flere psykiske lidelser. Det blir ikke minst stadig flere barn og unge. Og i det siste tiåret så har det jo skjedd en revolusjon hva gjelder det med utvikling av antipsykotiske legemidler og antidepressiva. Det er ikke noen tvil om at dette har ført til langt bedre liv for veldig mange. Men det har vel også kanskje ført til en viss legemiddeloptimisme i fagmiljøene, som det kan være grunn til å se på, og som vi ser at kanskje øker også i tillegg til den økningen som har vært. Og det er jo ikke helt uproblematisk. En del av disse legemidlene har jo bivirkninger til tross for at de har blitt veldig mye bedre enn før, og som sagt gitt bedre liv til mange. Så er det jo en betydelig risiko for bivirkninger ved en del legemidler. Mange pasienter synes dessuten at de har liten eller ingen effekt av legemidlene, eller de ønsker rett og slett ikke å bruke legemidler. Og i våre retningslinjer for behandling av psykiske lidelser så legger vi da vekt på at pasienten skal ha informasjon om eventuelle bivirkninger, effekter av disse legemidlene, for selv å kunne være med på å bestemme om hun skal bruke legemidler. Vi er helt tydelige på at helsetjenesten i det lengste skal bruke frivillighet. Men dersom frivillighet ikke når frem, og det er helt nødvendig, bare da skal man kunne behandle med tvang. Og det er jo strenge prosedyrer, som dere alle vet, for hvordan tvangsbehandling skal settes i verk og gjennomføres. I våre retningslinjer så sier vi også at legemidler aldri skal gis som eneste behandling ved psykiske lidelser. At pasienten alltid skal få tilbud om samtaleterapi, for eksempel, og rådgivning i tillegg. Nå hørte jeg, når jeg fikk sett en liten snutt på streamingen her i sted, at det var ikke den erfaringen alle hadde gjort seg. Ikke sant? Da var det Terjesen, som var pårørende, som fortalte om at de ofte ble møtt med legemidler som det første og eneste behandlingsalternativet. Det er jo sånn at alle mennesker er ulike og trenger ulik type behandling, og behandlingen må tilpasses den enkelte. Til tross for at vi har retningslinjer og gir anbefalinger, så må det en tilpasning til den enkelte. Og ofte så vil det være riktig å forsøke ulike typer behandling, og ofte så vil det være riktig å bruke legemidler i en kort periode for så å gå over på andre tiltak. Og vi er jo glad for at det finnes gode legemidler og for de som kan ha nytte av dem, og da er de medisinene viktige, men de skal brukes riktig og ikke alene. Og jeg hørte Line Eikenes her i sted, som fortalte om sin datter som gikk på en motbakke som de fleste av oss har gått på, at vi på et eller annet tidspunkt hadde kjærlighetssorg og ble dumpet av en kjæreste. Det er klart at det å være ung og komme til helsetjenesten, det første møtet du har i forbindelse med en psykisk lidelse, jeg gjør det sånn, for det er vel kanskje mer en livstildragelse, å bli møtt med legemidler, det er ikke gunstig. Vi vet at behandlerne har veldig stor innflytelse på det valget pasienten gjør etter å ha fått den nødvendige informasjonen som jeg beskrev. For at et medisinfritt alternativ skal bli reelt, så må vi nå ut til behandlerne med dokumentert kunnskap. Vi vet at pasientene ofte lander på det behandlerne foreslår, og at behandlerne har en sterk stemme for pasientene. Det ble jo også beskrevet i sted at pårørendegruppen sa at vi har en sterk tillit til psykiaterne. Og da må pasienten, for at hun da skal få en reell medbestemmelse, få god informasjon om også alternativene til legemidler. Ikke bare bivirkningene og effektene ved legemidlene, men også alternativene. Man kan selvfølgelig oppsøke informasjonen selv, men i praksis så vil den informasjonen hun da får av fra behandler veie veldig tungt for den beslutningen som de da fatter i fellesskap.
Vi ser det at vi trenger mer kunnskap om effekt av ulike behandlingstilbud. Både gjelder det effekt av behandling med medisiner, men ikke minst behandling uten medisiner. I arbeidet med våre retningslinjer, som dere jo kjenner til, det ble nevnt veiledere her også i sted, så vil vi i fremtiden legge stor vekt på det å skaffe til veie og implementere og formidle dokumentert kunnskap om alternativer til legemidler i behandlingen av psykisk sykdom. 8 minutter går fort, Kristin. Du har 2 igjen. Ja, men jeg kan snakke veldig fort. Og det, disse retningslinjer, de blir stadig bedre. Vi har laget et prosjekt som blant annet skal digitalisere retningslinjene, sånn at dere som er behandlere, for eksempel, lett kan finne de når dere setter diagnose inn i systemet, så kan dere få opp anbefalte behandlingstiltak, og dere kan også lenger bakover da få finne informasjon om det dere måtte ønske knyttet til den diagnosen. Til slutt da, siden jeg var på tampen, så vil jeg understreke at dette ikke handler om et ja eller nei til legemidler i behandlingen av psykiske lidelser. Dette her handler om riktig bruk av legemidler når det er nødvendig, og så handler det om å ha behandlingsalternativer og å skaffe til veie den gode dokumentasjonen for de ulike behandlingstilbudene. Strålende. Da sier jeg takk for meg.